2016 har vært et krevende år. Vi tenker på det som nettopp nå skjedde i Berlin, på terroraksjoner som vi har hatt i Brussel og Nice. Det amerikanske valget har nok også gjort at vi har fått en del spørsmål vi stiller oss. Da er jeg ekstra glad for at vi nettopp har KrF, et politisk parti som evner å prioritere de som trenger det aller, aller mest. Som Ole Paus sa, KrF har en politikk for de som trenger politikk. Derfor løfter vi et perspektiv utover Norge. Vi prioriterer verdens fattige. Men vi løfter også i vårt eget land de mest sårbare barna. Om det å få flere lærere i 1., 2., og 3. og 4. klasse, eller om det er en opptrappingsplan nettopp for å sikre at de barna som blir utsatt for overgrep, som blir utsatt for voldsmisbruk, skal få hjelp. Det er KrFs prioritering. Så ønsker dere alle en velsignet julehøytid. For egen del så skal vi reise sørover, så vi skal til svigermor og svigerfar i Flekkefjord. Det gleder vi oss til, og vi håper det blir noen gode og litt rolige dager etter en hektisk høst. Og jeg ønsker dere alle gode juledager sammen, og håper det blir nettopp en god tid for både ettertanke og godt samvær.